Se der, ja. Der er vi hatt. Det som er, jeg blir litt noe gåtur i dag for å prøve å holde seg i form. Nå skal jeg gå på den jævla traktoren der. Og så skal jeg saga ned noe treverk, noe grenskvist nedi der. Men jeg skal få koste rent den der traktoren der. Få på noe olje og skitt, og så skal jeg kjøre noe snø, ja, altså. Og det kan være litt komme i form nok, det, altså. Så det er det jeg må gjøre i dag på nyttårsaften, faktisk. Så det er... For han som pleier å kjøre snø her, han var redd for at det blir riper i traktoren. Når det er treen nedi her, ligger midt i veien, sånn som de gjør. Det er ikke så store grenen, men den må da vekk. Så får vi ta... Fuck, det er mye da, vet du. Vi tar det som det kommer. Kanskje jeg skal gå opp at det er noen handsker, da. Nei, jeg tror ikke det gidder, altså. Jeg tror ikke jeg gidder. Skal vi se om vi får festa det her... mobilen, så skal vi se på Andersen driver og kappe ved, altså. Eller kappe tre, små tre, da. Såpass må det være. Såpass må det være. Du er ikke lang i stønn av hatta. Sånn. Da. Blir nesten litt bløy på bena heller, vet du. Om de var vasset rundt med en joggesko. Til snøhelvete her. Og enda morsommere blir det jo da. Når det var bært på Hamar i går. Interessant, altså. Vet jeg noe. Der hadde noen handsker her. Nå må vi prøve å finne fram. Der har vi en piasava-koste. Herregud, altså. Dette er det her, barn. Jeg satt fra meg mobilen her, jeg tenker. Her er en stand. Må da være helt greit. Oh.
kan flytta den oppe her. Jagge mye rart enn det med på nyttårsaften nå. Så är det dret I tungt I utgångspunktet som ligger. Det blir bara vassa med vatten och extra snö på. Där kom panser på. Så där. Det är då alltid moro att se om ting starter. Og om ting virker når det sånn gammelt. Det blir sånn som med meg, det, vet du. Om jeg virker. Altså når jeg har våknet om morgenen, som vi kan da kalle for en start. Om jeg da virker utover dagen. Alt like morsomt og spennende, altså. Nå skal vi prøve å krake oss inn I denne jævla traktoren. Det så bra alt. Men jeg har sagt det før. Jeg kan si det entertainlig, altså. Vinteren I Norge. Kyss meg midt oppi, altså. Her var det faen meg helt dødt. Han hadde gått og et I batteri. Så jeg satt den frem, ja. Her må det... Helvete, her må det sterkere lutter. Her må vi ordne batterier og start og hjelpestart og faen soldemor. Shit, altså. Da, kjære folkens, har jeg fått koblet opp. Det viser seg da at et batteribit var så jævlig tomt. Prøv å lade opp litt igjen, og så skal jeg prøve å få start på faenskapet ved bilen av kjæringen, ja, altså. Oi. Ja, men gnister det en stand. Ja, såpass, ja. Jeg tror vi skal ta, så... Skal jeg dreve og knote på det her, så kommer vi tilbake satt. Jeg har sett at det her var litt sånn... Fuck me sideways. Nå har vi vært I et helvete slid å få I gang den traktoren. Og det verste til alt, jeg har fått I gang med diverse. Men det verste til alt nå, nå faen jeg strømmen gikk, altså. Da får vi prøve å få... ordningsplatte her.
gjort seg norsk ut I, ja. Så du vil ikke tro det, sannsynligvis. Skal jeg ta og snu kameraet litt der? Det ditt, og så får jeg gjort det. Sånn. Da har jeg fått gildre opp kameraet I hver seg. Jeg har ikke så mye oppsett på at det her inne I traktoren, men vi får se om det her igjen igjen, altså. Styringen virker litt, så kjører vi litt. Nå holder man det beste, altså. Må bare være lov, men jeg. Ser de noe av det, ja? Nei. Hvis det trøst, da. Så en jævlig god trøst. Ser ikke bedre, dere, altså. Kjett når du må begynne å bruke frontskuffa som å kjøre med, altså. Det kommer ingen stand, liksom. Frontskuffa skal vel egentlig brukes til. Som drivhjul. Eller som, hva det heter nå? Som drifthjul. Men, har litt annet til å få trakt om hit eller dit, så da får du gjøre det. Der gikk batteri ut på den ene mobiltelefonen min, så nå har jeg måttet gått over til en annen mobiltelefon. Men jeg tror jeg skal si om jeg fornøyd, ja, på arbeidet som jeg har gjort. Jeg gidder ikke å gjøre det så jævlig pent egentlig, men hvis dere ser bak meg her nå, så det ikke så verst blitt, altså.
Nå har jeg parkert traktoren og fått ting som noglende vettu ut på gardsplassen her også. Jeg skulle ha egentlig fylt i nede i hølet der, skulle jeg fylt i litt. Og det som da, og nå av alle ting, da har jeg fått parkert traktoren igjen, altså. Jeg er fornøyd med det. Men av alle ting da, ja det faen jeg altså skriver jeg helt enkelt. Oi, hvor glatt det egentlig. Jeg vet ikke om dere ser han har høvd der hjemme. Dette her var bare rett frem av garasjen. Han er da, høvden her. Når meg opp at hoften, altså. Og der la jeg hatt en høvd baki. Så det var ganske mye snø på gardsplassen. Og nå har, som sagt, batteri på den mobilen som hang inn i traktoren. Ja, faen meg. Tatt og sagt takk for seg, så må jeg lade den opp med en ekstraordinær lader som en sånn batteribank som jeg har. Men nå har jeg fått dette i orden. Og så har jeg egentlig også skrevet ut at jeg skal ha nyttårskonsert fra 9 i kveld. Her finnes det ikke strøm. Jeg håper for at strømmen hadde vært. Men ellers, da er jeg i hvert fall ferdig med at det er dritet der, altså. Så får vi se om han andre traktormann kommer etter hvert og begynner å få måttvekk her, noen som har fjernet busker og drit og møkk og faen sånn vår. Kommer i bedre form, lån traktoren min da. Helt på slutten til denne videoen her da. Abonner gjerne, skriv liker og alt mellom himmel og jord. Helt sånn på slutten til denne videoen her, så skal vi se. Der sitter kjerringa og koser seg under pleddet sitt, altså. Mens jeg arbeider ute i snø til langt på trøra. Starlas.